Hei, Kari Halstensen heter jeg. Jeg forsker på tro og eksistensielle grunntema, sånn som de utvikler seg og utfolder seg i et menneskeliv, og sånn som vi kan jobbe med de delene av livet i psykoterapi. Det jeg skal snakke om nå er at jeg først skal fortelle litt om hva eksistensielle grunnvilkår er for noe. Og så skal jeg gå videre til å snakke om religionspsykologi, og om den psykologiske kunnskapen om hva tro og religion skaper i et menneskeliv. Og til slutt så skal jeg si litt om hvordan eksistensielle grunnvilkår og tro kan møtes i terapi og i andre behandlingssituasjoner. Så altså først en introduksjon til eksistensielle grunnvilkår. Hva er egentlig et eksistensielt grunnvilkår? Jo, det handler om rammene for alle menneskeliv. Det handler om muligheter og begrensninger som finnes hos oss alle, og som har betydning i alles liv. Det er noe vi alle sammen må forholde oss til. Vi kan ikke velge det vekk, men i stedet for så må vi ta imot det på en eller annen måte og klare å forholde oss til det. Vi kan tenke at alle menneskeliv har to ytterpunkt. Vi blir unnfanget, vi blir til vårt eget DNA, og så dør vi. Det livet blir avsluttet med at vi dør. Om oss som lever nå, så kan du si at vi vet om hverandre. Hver gang jeg møter et menneske, så kan jeg vite at det mennesket har blitt født, og det mennesket skal en dag dø. Men det finnes flere andre eksistensielle grunnvilkår enn bare det som har med liv og død å gjøre. Vi søker mening med det livet vi har. Hvorfor er vi her egentlig? Hvor kommer vi fra? Hva skal vi gjøre med mulighetene våre? Hvorfor er vi her? Hvorfor lever jeg? Hvorfor står jeg opp? Hva er meningen med å være det menneske som jeg er? Og så handler de eksistensielle grunnvilkårene våre om tillit. Hvor mye tillit kan vi ha til det samfunnet vi er en del av, til de relasjonene vi har, og til det menneske vi selv er? Hvor sterk eller hvor svak er den tilliten? Eksistensielle grunnvilkår handler også om fellesskap. Mennesker søker fellesskap, er redde for å bli utstøtt av fellesskap, kjenner på mangelen på fellesskap. Fellesskap er et viktig tema i alle liv, uansett om man har tilgang på fellesskap eller ikke. Tilhørighet ligner på fellesskap, men tilhørighet er liksom litt videre. Du kan ha tilhørighet ikke bare til relasjoner og mennesker, men også til grupper, til ideologier, til religion, og så videre. Skyld er et eksistensielt grunnvilkår. Vi tenker på og kjenner på hva er min skyld og mitt ansvar, hvor går grensene for hva jeg må kjenne at jeg bærer et ansvar for gjennom de valgene jeg tar. Valg er ytterligere et eksistensielt grunnvilkår. Enda et eksistensielt grunnvilkår er knyttet til skam. Og skam er et litt spesielt grunnvilkår, eksistensielt grunnvilkår, fordi skam er både en distinkt følelse og et eksistensielt grunnvilkår. Skam som følelse har vi veldig tydelig opplevelse av alle sammen, men skam som eksistensielt grunnvilkår, hva er det egentlig? Jo, skam handler veldig mye om de grensene som finnes rundt oss, ut mot andre mennesker, og de grensene vi har inni oss. Sånn at vi må alle forholde oss til at vi kan krysse grenser både inni oss og utenfor oss, og da kommer skamfølelsen som en respons eller en reaksjon på det. Et annet viktig eksistensielt grunnvilkår handler om selvstendighet versus tilhørighet og tilknytning til fellesskap. Vi trenger tilknytningen til fellesskapet, men vi trenger også å være et individ som er synlig som det enkeltindividet som den enkelte av oss er. Ansvar er ytterligere et eksistensielt grunnvilkår, og her begynner vi å se at de eksistensielle grunnvilkårene er veldig flettet inn i hverandre. Ansvar har både med frihet å gjøre og med skyld, og med opplevelsen av å være et enkeltindivid som lever i verden. Det var en liten sånn introduksjon til hva eksistensielle grunnvilkår kan være. Jeg tror at det er blitt veldig tydelig at eksistensielle grunnvilkår er noe veldig vesentlig og viktig, som påvirker alle liv, men det er vanskelig å tegne et veldig sånn tydelig bilde av nøyaktig hva det er og hva det ikke er. Men vi kan snakke oss inn i det gjennom å kjenne på noen sånne viktige faktorer som de som jeg har nevnt nå. Hvis vi skal gjøre det litt enklere og litt tydeligere, så kan vi gå til en viktig eksistensiell psykolog, psykiateren Irvin Yalom. Han har skrevet en viktig bok om eksistensiell psykoterapi, og der
sier han at det fire veldig vesentlige elementer i alle menneskeliv. Det det som handler om døden, og så det som handler om frihet og ansvar i eget liv, og så det som har med isolasjon å gjøre, og så det opplevelsen av mening eller meningsløshet. De fire tingene er Jalom veldig opptatt av som noe som er grunnleggende i absolutt alle menneskeliv. Og så er Jalom også opptatt av en annen ting, og det er at når vi begynner å kjenne på disse her grunnvilkårene for eksistensen vår, så kan vi også kjenne at vi er ganske alene som menneske. Vi kommer inn i verden, og vi går ut av verden, og det er masse mennesker rundt oss, men når vi skal forholde oss til for eksempel vår egen død, så er vi alene. Når vi skal forholde oss til frihet og ansvar i eget liv, så er det også en ensom ting. Isolasjon er selvfølgelig ensomt, og mening med eget liv, det er også noe som gjelder oss som enkeltindivider. Og det er her vi kan begynne å snakke om det vi kaller eksistensiell ensomhet. Vi er alene med noen av de mest alvorlige og grunnleggende tingene i livet vårt. Men så finnes det et viktig fellesskap som er knyttet til at vi er alle alene om det. Den ensomheten har vi felles. Det ligger et paradoks i at det er et fellesskap i den eksistensielle ensomheten. Eksistensielle grunnvilkår, det er noe som vi på en måte ikke orker kontakt med. Når vi begynner å snakke om disse digre livstemaene, så vekker det motstand. Vi blir skremt og utfordret, og vi vil ikke se inn i disse sidene ved livet. I Frognerparken der finnes det en granittstatue som viser to gamle damer, der den ene er plassert litt framfor den andre, og det ser ut som den som er plassert lengst fram holder den andre tilbake. Og noen har tenkt om den statuen at den ene av de to gamle damene ser inn i døden og holder den andre litt tilbake for å beskytte henne mot den innsikten. Det er noe her som skremmer oss, det er noe vi blir redde for, og vi trenger, vi føler en sånn, et instinkt til å holde avstand og beskytte oss. Og så kan vi jo da spørre, denne motstanden mot eksistensielle grunntema, er den til hjelp for oss? Beskytter den oss, eller påfører den oss vansker og skader? Her går det an å si noe om at det å unnvike eksistensielle grunntema, det gjør at vi holder avstand til noe som påvirker oss veldig sterkt. Og det kan føre til at vi får en sånn type fremmengjering i vårt eget liv. Vi holder avstand til følelser som er veldig viktige og vesentlige. Men, og det fører til at vi blir fremmende for ting som finnes inni oss. Samtidig så er det viktig å vite at disse livstemaene her, de er skremmende, de er vanskelige, de er krevende å forholde seg til. Derfor så kan det hende at det er nødvendig å bygge en trygghet som er god nok, før en kan våge å utforske dette så mye som en faktisk trenger. Og så er det jo sånn at så lenge vi tror vi har god tid, så kan vi tillate oss å unnvike å utsette. Når vi tror at vi har god tid, så er vi ikke så nøye på hva som er viktig og hva som ikke er viktig. Vi er ikke så nøye på hva vi bruker tid vår til. Vi er ikke gjerrige med hva som får tid vår, følelsene våre, engasjementet vårt. I det øyeblikket vi oppdager at tid er kort, så skjer det nok med oss. Når jeg studerte psykologi, så hadde vi et kurs i eksistensiell psykoterapi. Det kom inn en professor med en stor bunke bøker under armen, la bøkene på bordet, så ut over klassen og sa: «Lukk øynene og forestill dere at livet er uendelig.» Og vi gjorde som vi ble bedt om, og jeg kjente at jeg ble litt overrasket av at det vekte ubehag. Og så sa han: «Ok, åpne øynene igjen, kjenn på det dere følte, og så lukker dere øynene igjen og tenker på at livet er begrenset, det skal ta slutt.» Og jeg kjente at det var en veldig livgivende opplevelse, å kjenne på at jo, livet mitt skal ta slutt. Det er viktig at jeg kjenner på og tenker på og holder fast i den tiden jeg har. Hvorfor må vi helt inn i dødens venteværelse før vi lærer å leve, sier Jalom. Og der er det kanskje noe viktig. Hva skjer med oss når vi blir klar over at tiden vår er kort? Vi blir redde, men vi blir også kanskje mer engasjerte, mer til stede og mer opptatt av å gjøre de gode valgene med tanke på den tiden vi faktisk har, og den tiden vi faktisk har sammen med hverandre.
De eksistensielle grunntemaene, de trekker oss mot livets yttergrense. I de eksistensielle grunntemaene så ligger det i sånne uløselige dilemmaer. Hva er viktig i livet mitt? Er det det å være selvstendig og synlig som meg? Eller er det det å tilhøre et fellesskap? Sånne ting, de går ofte mot hverandre. Og det ene eksistensielle grunntemaet trekker i en retning, og et annet eksistensielt grunntema trekker i motsatt retning. Og det gjør noe med oss. På samme måte, trygghet, selvstendighet, ansvar, frihet, de tingene der, gjør at vi kommer inn i situasjoner der viktige ting står opp mot hverandre og trekker i motstridende retninger. I tillegg så er det veldig mange krevende spørsmål knyttet til de eksistensielle grunntemaene. Hva betyr det egentlig at livet skal ta slutt? Hvordan skal jeg finne ut av dette med mening? Hva er mening i livet egentlig? Og hva betyr mening for akkurat meg? I tillegg så har vi allerede nevnt dette med at eksistensielle grunntemaer vekker angst og gir oss lyst til å unnvike og tenke på noe helt annet. Og bare gå ut og ha det fint. Og det kan faktisk være en veldig viktig ting å gjøre. Kunne slippe taket og leve i øyeblikket. Det er nødvendig for mennesker å kunne gjøre. Samtidig så er det jo sånn at innsiktene og følelsene som er knyttet til eksistensielle grunntema er en kilde til livgivende erfaringer, mer oppriktige relasjoner, et sannere selvbilde og økt selvinsikt. Så det å orke den kontakten med de store vanskelige spørsmålene kan altså bringe livskraft inn i livet vårt. Eksistensielle grunnvilkår har en veldig nær forbindelse både til følelser og relasjoner. Relasjoner er en helt sentral del av hvem vi opplever at vi er. Altså er relasjoner en del av identiteten vår. I tillegg så har relasjoner avgjørende betydning for hvor trygge vi kjenner oss. Og trygghet er jo så trygghet, tilhørighet, relasjoner. Da er vi inne i de eksistensielle grunntemaene som vi har snakket om nå. Dessuten så har vi ikke relasjoner bare til andre mennesker. Vi har også en veldig viktig relasjon til oss selv. For oss alle sammen så er det sånn at vi er selv det menneske som vi er allermest sammen med. Så selvrelasjonen har veldig mye å si for hvordan vi opplever livet vårt og tilværelsen vår. I tillegg så er følelser en viktig del av de eksistensielle grunntemaene. Vi kjenner ofte for lite på hvor nær forbindelsen mellom eksistensielle grunntema og følelser er. Eksistensielle grunntema vekker følelser i oss, og vi kan lære veldig viktige ting om oss selv ved å utforske de følelsene som de eksistensielle grunntemaene vekker. Og det er spesielt viktig fordi følelser er et veldig viktig informasjonssystem. Følelser har et budskap i seg. De oppstår aldri i et vakuum. Og følelser forteller viktige ting om hva du vil, hva du ikke vil, hva du ønsker deg, hva du ikke ønsker, hva du trenger, hva du ikke trenger, og hvem du har lyst til å være. Det ligger lagret i følelsene dine som vesentlige og viktige informasjonskapsler. Og hvis du knytter den informasjonen fra følelsene opp til de eksistensielle grunntemaene, ser på hva følelser de eksistensielle grunntemaene vekker, så får du tak i viktige sider av det som er viktig for nettopp deg som det menneske du er. Da skal jeg oppsummere det jeg har sagt nå. Da skal jeg si noe om at det er en utfordring ved de eksistensielle grunntemaene. Vi blir alene, som jeg snakket om i sted. Og samtidig så blir vi også oppmerksom på at vi er sårbare. Vi skal faktisk dø. Og den kombinasjonen, det å være alene og kjenne på sårbarhet, den er krevende for et menneske. Og så er det samtidig sånn da, at det finnes et viktig menneskelig fellesskap i den eksistensielle ensomheten. Den gjelder for oss alle sammen. Vi har alle del i den. Det finnes ikke et eneste menneske som ikke kjenner på eksistensiell ensomhet. Vi har ansvar fordi vi kan velge. Vi trenger fellesskap, men vi trekkes mot vår egen selvstendighet. Vi trenger trygghet, men vi er også nysgjerrige og spenningssøkende. Vi trenger nærhet til eksistensielle grunnvilkår for å kunne være til stede i våre egne liv og forstå de mulighetene og begrensningene som vi faktisk har. Nærhet til eksistensielle grunnvilkår åpner muligheter for å kunne kjenne på mening i livet. Ordet eksisterer
Det betyr å tre fram. Og vi kan tenke på det som å tre fram som det menneske som akkurat jeg er. Da har jeg sagt noe om eksistensielle grunnvilkår. Skal jeg gå litt videre og snakke om religionspsykologi, religion og tro. Og så skal vi sette disse sammen til slutt. For de hører jo sammen. Religion handler mye om det å håndtere eksistensielle grunnvilkår. Og de fleste etablerte religioner har en struktur som gjør at enkeltindividene får hjelp med å håndtere spørsmål om død, mening, fellesskap, moral og så videre. Så her ser man den tette forbindelsen nettopp til de eksistensielle grunntemaene. Religion finnes overalt, veldig ofte uten at vi tenker over det. Religion er vevd inn i menneskelige fellesskap over hele verden. I vår moderne tid så er det akkurat som verden har blitt mindre, og det betyr at religionene, de ulike religionene, har mer kontakt med hverandre og finnes i et fellesskap der de også påvirker hverandre, mer enn sånn som det kanskje var tidligere. Religion er knyttet til sånne innenfor og utenfor dynamikker, eller oss og deg definisjoner, og markerer i mange tilfeller skiller mellom mennesker. Som jeg sa, så er religion nær knyttet opp til mening og moral, og dermed også til store diskusjoner mellom mennesker. Uenighet i moralske spørsmål vekker mye følelser, og er knyttet inn i menneskers identitet. Så religion, eller ikke religion, er en viktig identitetsmarkør. Religion er med på å hjelpe oss å kjenne hvem vi faktisk er, og motstand mot religion, kritikk mot religion, har akkurat samme effekt. Det gir et menneske en opplevelse av identitet, tilhørighet, og blir veldig viktig i mange tilfeller. Religion, det påvirker også sosiale holdninger. Mange religiøse fellesskap tar samfunnsansvar og gir viktig hjelp til sårbare og utsatte grupper. Og så er det også sånn at religion er en del av historien om menneskelivet, om mennesker og menneskers liv sammen. Og religion har vært opphav til kriger og konflikter, og derfor så ligger det også av historiske grunner sterke følelser knyttet til religion. Så det vi kan si er at religion er en betydningsfull del av menneskers liv, både som fellesskap og menneskers liv som enkeltindivider. Og det er viktig å vite om religion at den kan ha både en nedbrytende og en oppbyggende betydning i et menneskeliv. Religion og psykologi har også en tett forbindelse til hverandre. Psykologien tar ikke stilling til om Gud finnes eller ikke, men kan undersøke religion som en sterk formende kraft i mange menneskeliv. Og så er det jo et paradoks at sånn tradisjonelt så har psykologi og psykoterapi holdt seg unna den religiøse dimensjonen i menneskers liv. Det er det mange grunner til, men hvis vi tenker på den kraften og den formende betydningen som religion har i et menneskeliv, så er det et paradoks at så sentrale livsopplevelser ikke får plass når et menneske jobber med livet sitt i terapi. Så da kan vi jo stille noen spørsmål. Er det sånn at religion og religiøs erfaring er en så annerledes del av menneskelivet at det er vanskelig å gi rom for det i terapi? Jeg tenker svaret på det spørsmålet er nei. Det har med følelser og relasjoner å gjøre, og dermed så er det knyttet inn i den kompetansen som psykoterapeuter normalt har. I tillegg så kan man stille et annet spørsmål. Er det sånn at religion og religiøse erfaringer er en så annerledes del av menneskets liv at de forskningsmetoderne som psykologien har til rådighet ikke duger? Mitt svar på det er igjen nei. Og det må jeg jo nesten mene, for jeg har forsket på dette selv. Og ser at det kan skje en viktig kunnskapsdannelse når vi undersøker religionens betydning i menneskelivet og ved forskningsmetoder. Så hva skjer da når vi ser på tro og tanker i terapirommet? Jo, da utforsker en tanker og følelser som er knyttet til tro. Og en ser på religiøs erfaring og religiøs påvirkning som kan være en del av en psykisk lidelse. I tillegg så kan det være sånn at religiøs erfaring eller religiøs påvirkning kan være det vi kaller en beskyttelsesfaktor,
Altså noe som bringer noe trygt og stabiliserende inn i et menneskeliv. Så sånn jeg tenker, så har vi de teoriene vi trenger for å kunne gi gode psykologiske beskrivelser av religion og tro. Og derfor så kan religion utforskes i terapi på samme måte som alle andre følelser og relasjoner en pasient har erfart. Så la oss se litt nærmere på liksom, de eksistensielle grunnvilkårene og religiøs tro. Hvordan kan vi møte de sidene ved livet hos pasienter? Eksistensielle grunnvilkår og forholdet til tro, det påvirker mennesker veldig sterkt, på godt og vondt. Eksistensielle grunnvilkår og religiøs tro får betydning gjennom at begge deler påvirker grunnleggende psykiske funksjoner og strukturer. Religion og eksistensielle grunnvilkår har sterke forbindelser rett inn i følelseslivet vårt. Religion og eksistensielle grunnvilkår påvirker relasjonene våre, og det påvirker den relasjonen vi har til oss selv, altså selvforholdet vårt. Religiøs tro og eksistensielle grunnvilkår har betydning både for pasient og for behandler. Ingen av oss er liksom utenfor dette feltet her. Vi er faktisk alle sammen nødt til å forholde oss til religion, enten ved å gjøre det til en del av livet, eller velge det ut av livet, eller velge å ikke forholde seg til det. Det er jo også et valg. Men det er det, og det er en del av den virkeligheten vi lever i, og vi må forholde oss til det. Og sånn er det jo også med de eksistensielle grunnvilkårene. Vi kan velge å unnvike å ha avstand, men det er jo også et valg. De eksistensielle grunnvilkårene er det, påvirker livet vårt, gir muligheter og begrensninger, og det er opp til oss å forholde oss til det. Og det gjelder for oss alle sammen. Det er her det finnes dette fellesskapet som ligger i det at vi må forholde oss til noen sider ved livet som er felles for oss alle sammen. For at en skal kunne møte tro og eksistensielle grunnvilkår i andres liv, så er det godt og nødvendig å ha vært i kontakt med sin egen angst og undring. For at du skal kunne møte andre med åpenhet, så må du ha møtt deg selv og det du bærer på i din egen indre verden med en åpenhet. Det er viktig å ha kjent for eksempel på behovet for å unnvike de krevende spørsmålene som kommer når vi lar vilkårene for eksistensen, altså de eksistensielle grunnvilkårene, ta plass i tankene og følelsene våre. Det å selv ha kjent på det behovet for å unnvike, det gir oss den nødvendige empatiske respekten i møte med det andre mennesket. Og så er det jo også sånn at det å ha en åpenhet for andres tro, det betyr at en vil komme til å kunne måtte romme ting som en personlig opplever som provoserende. Og det kan også være en god ting å ha øvd seg på, tenkt gjennom, snakket om i veiledning, og prosessert før en opplever det i virkeligheten. Og så kan det jo også hende at en blir tatt på seng av det, og nettopp da er det viktig å ha det gode kollegafellesskapet, der en kan ha en åpenhet, eller den gode veiledningen, der en kan ta de erfaringene med seg og få bearbeide dem. Den kunnskapen som behandlere allerede har om følelser og relasjoner, tenker jeg at gir grunnlag for å kunne møte tro og eksistensielle grunntema i terapirommet. Men mange trenger å komme over uroen for å ta disse temaene inn i møte med pasienter, enten det skjer i terapirommet eller på andre arenaer. Vi trenger som behandlere å bli trygge på vår egen kompetanse til å kunne møte disse temaene. Og vi trenger kanskje å kunne si at ok, dette fikk vi ikke så mye trening på når vi ble utdannet i profesjonene våre. Men det går an å bygge den tryggheten i etterkant. Og da vil en også få en bedre kapasitet til å kunne romme også disse sidene ved menneskelivet. Og en vil kunne bli klar over at en kan anvende den kompetansen som en allerede har, og som ligger særlig i kunnskap om følelser og relasjoner. En avsluttende kommentar etter å ha fått muligheten til å snakke om to veldig vesentlige tema i menneskets liv, altså de eksistensielle grunnvilkårene og religiøs tro. En viktig tanke her er at for å kunne møte andre med aksept, så er det nødvendig å først ha møtt seg selv med aksept. Tusen takk for meg.